Jaså? Er du heimat? Ja da. Hva driver du med nå? Det vil jeg ikke si. Har du springet etter damene? Nei. Har du sprunget etter mannfolk? I hvert fall ikke. Ha. Åh, nå. Nei, alt er greit for meg. Men ja, hallois. Hallo. Han Frank er på plass også. Det er han. Hallo, hallo, hallo. Ja, nei, men velkommen til en ny episode her på Naboserien da. I dag så skal vi gjøre ferdig prosjektet til Meon Mr. Akbarsen. Vi skal presse høy. Og i dag er det den at en Roger skal få presse med jondyren sin. Og det kan bli spennende. Det kan nok bli veldig spennende. Ja, jeg tror det. Så utsett ingenting. Kom igjen, Frank, med reiser. Skal jeg vise vei, eller finne frem selv? Jeg viser vei, du. Alright, I shall show the road. Oi, rygger, ja. Er du våkne, eller? Vi var våkne. Vi må jo ha samler i vår. Ja, jeg har med meg. Ja, bra. I'm on my way with the class. Åh! Så her, ja. Hvis den riva er helt det kommer frem, da, Akbar. Ja, det spørs det. Sånn, ja. Ja, så du kom det opp i dag, du også. Ja, så vidt. Ja. Det er bra. Skal vi se, det var vel snøggest å kjøre her, da. Du kommer frem, du, kanskje. Ja, ja. Sånn. Haha. Kjører du fra det, ja, Roger? Det gjør du. Pass på, for da kommer nytt utstyr på butikken. Så du ikke kjører på det. Oh. Så her, ja, kjem det skuffet med traktor på. Hello! Hello! Nå må du... Der er Rog! Der... Riva mi! Opp i skuffa di, du skal ha den, da. Flate, Rog! Du er en ramp. Neida. Men ja, jeg skal bare fyre opp. Skal vise jo, sånn. Du kan sikkert bare begynne å presse rett bak meg. Oi! Hadde jeg kjørt som jeg skulle, sånn. Ja, vi pratet jo på det i går, vet du, Akbar, at vi skulle ordne oss med kyr nå når vi har fått høy. Ja. De har kommet i dag. Hoppas, ja. Vart bestilt i jordkveld. Så nå er jeg jo en Roger Blakk. Ja, det. Og så... Ja, det går slik når jeg reser bort. Ja. Og så kom entreprenøren og gjorde det ferdig i år. Så da har vi fått opp noen skur, så det er bra. Så da begynner det å ordne seg da, heldigvis. Men jeg har ikke fått betaling til andre naboen din enda. Nei, ikke heller, men han kommer. Ok, ja, men det er bra. Dagen, tenker jeg. Ja, jeg trenger deg ganske fort i det med tanke på at jeg har egentlig handla for deg pengene. Så her, ja, kjører jeg da. Allerede en bunn. Ja. Nice. Gå og kjenne at det blir bra. Skal vi begynne å kjøre hen? Det må de kan bestemme selv. Om de kan begynne å kjøre bort til meg, eller om de kan begynne å kjøre bort til deg. Det er opp til de kan. Mister du bunten du, Akbar? Nei, jeg bare plasserer den litt bedre. Ok. Sånn. Det var veldig morsomt å kjøre rive, det er lenge siden jeg har gjort. Men hvilke skur... Kan ta dette der... I enden, det er dette der brukte skuret som du ser sett opp. Når du kommer bort, husk det. Nytt. Brukt gammelt. Sikkert hentet ned fra en eller annen nedlagt gårdstund. Og der var du! Her kom jeg da! Hvor mange runder vil du at jeg skal kjøre med sving?
Gjør så mange du vil. Jukker vi det brått for deg på slutten da? Det er rød eller det andre med dører? Det er rød. Det er raue. Nei. Hva du gjorde nå? Kjørte du syndpressa? Nei, jeg har kjørt meg fast. Hadde tatt seg ut om pressa hadde røket i dag når vi trenger den mest. Frank er på jakt etter bunten du skal slippe ut. Så der ja. Bra. Hit kom jeg da. Er du drivende? Seriøst? Sliten så fælt? Han slit ganske brukbart, ja. Da får du eventuelt høre med han der butikkmannen om du får låne bakkerstrekker forskritt i dag, da. Jeg tror kanskje jeg må gjøre det etterpå. Det går inn til videre, altså, men jeg må nok krype til kors og høre med han, ja. Du skulle prøve å selge den av jondelen din og så sett om du kunne fått kjøpt den forskritten, vet du. Jeg spurte den sist når jeg lånte den, og da sa han at han var ikke helt interessert i den da, å selge igjen. Så sa jeg til nei, sa jeg, men du får si ifra da, sa jeg, hvis du finner ut at du vil selge. Ja. Ja, han skulle si ifra da, men det ble nok ikke med det første. Nei. Det er bare nei ved. Nei, for det hadde vært subintraktor for det da. Det hadde det. Skal vi se, nå må jeg bare justere litt her, så jeg kan begynne å kjøre litt annen slags. Sånn. Blæh, oi. Så der, ja. Du kjente å komme av sklien ned der, du, da. Der gjør jeg. Nå skal du få noen skikkelige strenger å kjøre på. Åh, morgen da! Det går fort, da. Jeg gjorde det. Akbar! Der... Oi. Jeg må nok prate med han der butikkmannen etterpå, skjønner jeg. Hørte om du får demo på 3.13, da. Jeg bomma jeg, da. Fy flate for en gjøk. Oi. Så der ja, nå fikk du skikkelig last på et takbar. Ja. Jeg er litt usikker da, men hvor mange buntere blir borte hos meg og Roger, så du får tenke litt da, når du driver og tek mer bunt. Ja. Så du er sikker på at du får selv også. Frank kjører ned til den andre, sier jeg. Ja. Jeg fikk lov til å lagre bunt hos han hånden. Ja. Det er bra. Jeg synes han er ganske snill mot deg. Først mot deg, eller? Ja, så. Oi. Og da han kommer til å reise, da vet du, nede i gjerdet der. Så lenge han treffer gjerdet og ikke huset, så er det greit, synes jeg. Ja, nei, han treff nok jævlig. Er du drivmakbar? Å bli våt bunt. Per flata, mister du den jævla? Nei, nesten, sa jeg. Åja. Å bli våt setor, da. Det var bare moro. Nei, nå skal jeg slutte å være så fæl. Ja, men det spørs da, folkens, om vi skal bare ta oss og kjøre litt på, og så vi nemmer oss å komme bort til hus, så kommer vi at da. Sånn, da har vi kommet hus via. Vi begynte her da, før jeg fikk sura mitt og vise frem at noe, men det går vel greit.
skal vi se her da. Ja, du kan fortelle deg selv, du Roger. Og har jeg vært jo på butikken, for jeg pratet jo på deg i sted at en butikk, men jeg må ikke noe sånn særlig villig til å selge. Det var før jeg var oppe på en tur til, for jeg sa det at hvis jeg i det hele tatt skal få gjort noe, så synes jeg det at du kan ta oss og selge meg den der fine traktoren som står ute på tunet her. Nei, det var han fremdeles ikke enig i. Men så sa jeg at jeg må ha en annen traktor, så det blir enten den, og så blir det en annen. Ja, nei, til nøds da, så kunne jeg nå ta denne her traktoren da. Så nå har jeg da fått meg forskritt-traktor. Det er nice, da har vi to fine traktorer på gars. Det har vi. Men hvor ble mellomlegget? Det behøver vi kanskje ikke prate om. Vi får passe på nå, at vi ikke havner i samme klemmer som forpitter litt siden. Ja, nei, altså, han sa det at han skulle sende faktura på det. Ja, og så kan han jo høre med da, om han trenger noe hjelp eventuelt, så. Ja, det var det jeg sa også, at hvis han trengte noe hjelp, så skulle han si fra. Ja. Så kunne vi bistå med litt hjelp hvis han hadde behov for det. Ja, ja. Ja, det er ingen problem, det fikser vi. Men det var bra, for da slipper du drive og slite med alle arbeidsoppgaver. Ja, for jeg merker det når jeg, i hvert fall når jeg presser med Jon din, så ble den nok kanskje i minste laget. Ja, og så skal du jo litt fremover i tid, så blir det jo litt tungt arbeid på traktoren, og da er det greit at du må slippe at du sliter ankordag. Ja. Så da, ja, men det blir bra. Nå er vi snart ferdige. Hvor mange bunta har du og Frank kjørt hiten til, sa Akbar? Vi ser. Seks, sju, åtte. Ja. Jeg hadde 10 eller 12. Der også hadde. Og den stemmer. Ja, men det er bra det. Da skal vi få fôre av noen dyr etterpå. Men vi får høre med han der naboen din da, om jeg kan få låne en av dere vogna, så vi kan blande pitte litt powerfood i dag, og så skal han få natt, for da tipper jeg bare på bakken. Ja, ja. For da kan vi heller ta vatt med skuffe og bare kjøre rett ned til kyden, for det er jo ikke langt. og så, ja, jeg begynte litt rann på jordet til Nakbar i sted, da, og så kjøre over med en møsaherv. Så det må vi gjøre ferdig i dag, det også. Så vi har litt å drive med, egentlig. Det vet du. Eller bunt må vi jo. Ja. Kan hende jeg må kjøpe kanskje en 2-3 buntår i Akbar. Ja, det er bare å ta. For da, vi får se hvordan det blir da, når vi får opp. Vi fikk jo ikke mange, vi fikk jo bare 15 kyr. Så det er jo ikke noe krise. Sånn. Men ja, du Roger. Ja. Dei kyden, dei med håndhjulkast. Ja, der blir jobben din, da. Nei, fordi at du gikk jo mjølkekurs her for ikke så lenge siden, så det blir du. Ja. Jeg visste det var en baktanke med etter kurset. Så det er cirka rundt 16:45 da, må du ha begynt å mjølke hver dag. Ja. Da får vi prøve å få til det da. Jeg tenkte da at du var så god på mjølket, så det ordner det seg. Men da er jeg ferdig. Aldri du. Hello, boss. Hello. Frank er på de sider. Sånn, nå skal jeg jagge utnytte. Så her, folkens. Se på dette, da. Nå kan Eon Roger få rydda under rota våres. Det blir bra, da, Roger. Det blir så fint, så. Sånn. Men da spørs det, da. Mens de kan drive oss og kjøre ferdig, om jeg skal reise bort, det er da å hente en av vognen av oss. Og så bare kommer jeg, og så får vi blanda litt. Så da, se oss med etterpå. Sånn, da har vi fått
lånt maskina og vi har fått laget klart. Så nå driver en akbar og bare kjører det under tak. For vi har jo ikke råd til å ha en slik maskin, og denne var jo som sagt bare lånt, så da må vi bare tyte slike tiltak, så dette. Men jeg synes dette her blir helt greit, det. Så dette blir topp. Blir lettvint å fôre, da. Ja. Og du der, ja, Roger, kommer du med vassvogn? Den gjorde jeg, vet du. Det er bra. Ferdig oppfylt. Ferdig oppfylt. Er det slik at du vil kjøre med skuffet bort kjuden, eller skal jeg gjøre det, Akbar? Akbar? Jeg vil ikke svare på, tror jeg. Du kan kjøre, du, hvis du vil det. Ja, nei, det blir samme for meg, men da må jeg låne skuffer i, da. Din skuffeluff. Da kan jo du bare reise vegen og øffne porten, du da, Roger, så slipper jeg kjøre den spent i ned. Jeg kan reise veggen, og så kan jeg ha opp porten, og så kan jeg ha inn vatten. Det kan du gjøre. Sånn. Ja, men det var bra å jobbe så langt. Takk for det, Akbar. Du kommer på siden din venstre. Det er løv å kjøre her da, Roger. Kjøre veggen, jeg vet. Ah, ja, det er ikke kommet noe gras her enda, så det er ikke fare. Da kan jeg øffne grinn, da. Det kan du. Oi, jø. Så der du. Det er her, ja. Det holdt på å bli første jobb at jeg nå på butikken i hvert fall. Det er litt dårlig greier at du fikk traktor som går så fort, egentlig, Roger. Nei, nei. Jo, jo. Nei, nei. Hvor mye ble det egentlig dette på du, da? Og jeg kan kjøre, ja. Kanskje vi får råd til å kjøpe oss en slik fôringsskuffe i fremtiden? Det kan være noe. Jeg tror ikke det var mer enn 12-13.000. Nei. For det er jo litt kjappere å kjøre med fôringsskuffe. Jeg vet da pokker noen han har. Han der i butikkfjerten. Det er jeg litt usikker på. Plager du kyr, Akbar? Ja, jeg fikk svar også, jeg da. Du gjorde det, ja. Ja, for vi kjører jo 1000 liter om senden, og det går jo litt hos disse dyra. Kjem i susen. Ja, du må vente litt, Riffi, må... Åh, det var ikke 12-15.000 den kostet, nei. Åh, hvor mye var det for den? 156.000. 156.000 for å ha skuffet og fôret med? Ja, ja. Åh, huet mitt. Ja, det, da har ikke mye råd på det, på lenge. Så da må nok folk bare vende seg til å se litt kjøring med... 1000 liter skuffe, men vi gjør dette hver morgen, så slipper vi at det blir noen stor bil, egentlig. Kan du reise bort den og høre om å få låne den lille hengeren hans, da? Ja, og så hvis vi nå fyller opp, og så kjører vi hver morgen, så blir dette greit, det da. Før skal vi se. Ja, det går oppover. Hvor er det den franka? Hva sier du? Og han har sikkert resten fortsatt med Møsa Herman. Du sovner inn i bakken her, eller? Mhm? Har du sovnet inn i bakken her, eller? Neida, jeg driver med å fylle vann. Og så kommer jeg innimellom da, vet du, og forstyrrer. Det er i hvert fall reklamasjon på denne vognen, da. Åh? Hvor er det noe galt med den? Ja... Vil liksom ikke fylle det. Heh. Rart. Slik. Ja, men folkens, jeg skal fortsette å kjøre noen skuffer, og så bare se oss med snart.
Sånn, etter mye om og menn og hit og dit og alt og fram, så har vi fått fôret og ordnet. Så ser dere at jeg har større traktoren til en Roger, for den er litt mer snedig til dette jeg driver med nå, for vi skal kaste på pitt litt kunstgjøssel, sånn at jordet får litt bedre kår på å vokse. Hvordan er det på dette jordet ditt da, som du har drevet med nå, Akbar? Er det, trenger det noe gjøssel, eller? Nei, 100%. Ja, men det er bra. Da er det bare å ta fes i jordet her da, og så den har vesle stubben på andre siden av bekken her. Og du har gjort ferdig stubbeherb, holdt jeg på å si. Det er bra. Kjørte over med møsehermen, så det ble ferdig han da. Så da skjønner dere at det er gjort. Han var veldig fin, denne traktoren din da, så Roger. Han er innenfor denne traktoren der, ja. Han var liten og snedig. Ja, liten og liten. Litt mer snedig enn den du sitter i nå, kanskje. Ja. Sånn, nå skal jeg gjøsle Frank litt. Hvor er han der, der er pøberen Akbar? Jeg har vært å vaske i traktoren min. Åja. Det var så stille, og så så jeg det ikke, så tenkte jeg, nå driver den med slekt der standard Akbar påfunn, tenkte jeg da stilt for meg selv. Nei. Ikke i dag. Så. Blir det snart noe mer bygging bort hos det, Akbar, eller blir det stille og stående i periode? Nei. Kommer snart. Hvor egentlig du skal ha til dyr? Sau i hvert fall. Ja. Bra. Jeg tenkte kanskje om jeg og Rogeren kunne få fatt hos noe frittgående grise. Ja, absolutt. Du er, ganske, du er jo ganske frittgående fra før, da. Dårlig spørsmål i dag, kom igjen. Men jeg er større gris enn du, da. Men det er bare bra, da, vet du, å være sånn mini-gris. Det er det, vet du. Ja, ja. Populær, da. Mini, ja. Mini og mini fra Blomkål. Sa sjefspurka. Nei, nei, nei. Nå kommer den med hevntopp i augutten. Så var du veldig smart. Akbar, jeg er ikke vrak skuffa. Den fôret med dyr med. Sånn, skal jeg ta den av versle stjerten da på andre siden, så skal vi reise bort til en Akbar, så skal han få lage mat i dag. Hvis det er nødvendig å gjøsle her da. Det finner vi ut nå. Ja, faktisk. Ja. Det er kjapt her da, det er lite. Jeg likte egentlig det versle jordene her baki her, Roger. Fint jordet. Ja, litt lite og snedikt og litt skrått. Ja. Jeg får vel ikke gjøsle vatten her da, for det er jo drikkekilda vår. Her da, vet du. Ja, nå hadde vi vært i noe ugrei da. Ja, så jeg har sett opp skilt borte ved hus der. Så når jeg har sett opp skilt, så står det urinering forbudt. Hørte du det, Akbar? Nei. Det er du som er slik fri, frilanser. Nei. Sånn. Jeg hukser jo det da, når jeg hadde vært ute på flystur, så sto det og pisset på brandstasjon. Det var brandstasjon, det. Ah, du som pisser i blomsterpotta med hjemme. Nei. Jo, jo, jo. Det var Roger. Nei, før. Lenge siden. Åh, ja, nei, men da var det sikkert den andre makkeren min da. Sikkert Kevin. Nei, nei, nei. Sånn, ja, men da var det gjøsla da, karrer. Det var bra da. Så da kan vi ta oss og fise bort til Akbarsen, så skal vi finne på litt der i dag. Jeg tenkte vi skulle ta og rette litt på blomsterbeddet, ass. Nei! Prøv det en gang. Vi har ikke et. Jo, har vi etter mat hos deg, Jan? Nei, det har vi ikke gjort. Nei.
faktisk, for vi har planlagt å ete oss det flere ganger, og så har vi hamnet noe slik naturlig vis oppe her til slutt, og så har vi bare vært det her. Don't look out your back window, Frank, because then it's going to say pang. Er du ute ved kåret? Ja. Traktoren til Frank! Du gæren, Akbar. Kjør etter skogs, ja. Ja, er det ikke det nær til, eller? Skal ikke være ferdsel i utmark, ikke det da jeg sier? Så var det noen innkjøringer her da, som jeg holder på å velte i nesten hvor bidige skaftedag. Ikke prøv deg. Hm? Jeg driver og parkerer. Sånn. Du har gjørsle. Hæ? Jeg lukter det, din fjert. Ja, men det er jo gjørsel i denne. Det er derfor du lukter gjørsel. Hvorfor har du... Hvorfor har du gras opp gjennom verandaen din? Svar. Ja. Åh. Nå svar. Ta så gap opp nå, Roger. Gap opp. Sånn, smør gunda. Sånn. Tømte hele kaffekolba i kjeften din, ja. Så nå blir denne god, han skal få søve oss det i natt, Akbar. Nei. Jo, det var en som pumpet på koffe i natten, kom til å springe rundt seg selv. Nei, jeg har ikke plass. Hørselbærna dine, da. Ja. Hvem slått å lyse? Det var han pølsa bak det. Fy flate. Roger. La lyset stå på. Så er det han koker kaffe på tøymykner. Nei. Ja, nei. Er ikke helt han der samboeren din, da. Men hvorfor har du slekk kagge her, Akbar? Det er til melk, da. Nei, til mjølk, ja. Ja, det var ikke det våre smatte, fikk jeg høre. Nei. Ikke slått av lyset. Det er mørkt nok som det er. Så det, nei, men da har vi fått gjort litt i dag. Første dyra er inne. Da har vi jo litt vedlikehold, holdt det på å si. Vi må gjøre litt der, da. Passe på at de har det de skal ha. Og slik. Og så er det jo litt mer bygging. Og så får vi bare se. Nå må vi snart kikke i gang noe hos Akbar nå, da. Så vi har litt på det vi ser på å gjøre her. Det hadde vært ordentlig. Så det, nei, men da skal gutta få løte å si ha det, da. Ha det bra. Takk for i dag, folkens. Yes, yes. Frem til neste gang. Sier takk for i dag. Og så se oss med da. Ha det bra. Akbar lukter i fis.